Nå har dere jo dansa i tredje showet på... Fjerde showet på lørdag. Hva det mest imponerende dere har sett av hverandre på TV? Altså, Grunde jo rå. Mm. Og jeg gjør mitt aller, aller beste. Og jeg tenker at vi holder det der. Jeg tror showdelen til Trude. Og show og skjerm og hoften hennes. Hun har hatt noen bra hofter på gulvet, så det er bra. Så du er imponert over hoftene til Trude, altså? Ja. Grunnen er jo atlet og super på dansegulvet. Ja. Takk, Trude. Det er bare hyggelig, venn. Er det noen sånne triks som dere nekter å røpe hverandre, eller er det deler man alt? Nei, vi kjenner jo alltid konkurranse. Ja da, ja. Det er ikke alt. Nei. Ikke alt. Nei. I dag jager jeg han ut av rommet mitt. Hvorfor det da? Nei, vi deler ikke alt. Superflott å se deg, vet du. Nei.